Yes, da er jeg på vei til dag to av Oslo Runway. Klokka er 7:15. Og jeg skal ned på sentralen, som er et av venuesene til motuka. Her skal vi koble opp en lampe. En prosjektleder må kunne så mangt. Her har vi en varseltrekant. Mayday, mayday. Er det noe en kan skryte av på Oslo Runway, så er det ryggekamera. Sjekk det greiene her, det er HD. God oppløsning. 180 graders visning. Nydelig. Da har jeg kledd opp en dukke, og hun ser sånn ut. Ja, velkommen backstage. Dette er Elisabeth, hun er backstage-ansvarlig.